Under lovsangen så hørte jeg akkurat som det ljoma inni hodet mitt, så ljoma det: se, din konge kommer. Igjen og igjen og igjen så sa: se, din konge kommer. Og jeg tenkte, ser vi det? For han troner på våre lovsanger. Og når vi lovsynger, så kommer han med et så mektig nærvær, fordi han har rett til det. Fordi vi gir han makt, vi gir han tillatelse, vi gir han autoritet. Og når du overgir deg over i lovsangen, så er det det tilhører han. Og det var sånn, det var Jonas som: se, Solfrid, din konge kommer. Se, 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 se. Åpne øya, åpne hjertet, åpne alt du er og alt du noensinne har vært. Åpne deg opp for å se, han kommer. Og jeg tenker, altså jeg ser veldig mye bilder, det gjør jeg. Men når jeg ser, da ser jeg, og noen av dere vet at noen ganger så ser jeg ganske mye. Og det var akkurat som jeg på en måte bare så hvordan han på en måte bare kom over Harstad, over dette stedet, og bare sånn: se, Harstad, jeg kommer. Jeg kommer. Og jeg kommer, og jeg kommer for å gjøre det jeg har satt meg fore. Og i ham er det bare ja og amen. Og i ham, så alle løfter er oppfylt i ham. Og det er så stort å vite at vi trenger ikke å be ham om å komme. For han sier: se, jeg kommer. Når du inviterer meg, så kommer jeg. Uansett om du føler det eller ikke. Men når du inviterer meg, så kommer jeg. Så vær forsiktig med hva du ber om. Hvis ikke du har tenkt å ha noe besøk, så bør du ikke be om å komme heller. Men det hender det er noen som ber over meg, så sier de meg: å, fyll på, fyll på. Og så sier jeg: nei, slutt å be om det, for du får jo det du ber om. Og når jeg da skal et eller annet, så har jeg ikke tid til at folk driver og ber fyll på, for jeg tror på det de ber på. Og da, vet du, da sliter jeg jo så utrolig. Og det er jo fordi at jeg tror faktisk vi får det vi ber om, ja da. Altså, jeg regner med dere også, og jeg tenker at hvis dere ber og sier fyll på, så passer det. For Gud, han svarer. Kjære Gud. Jeg sliter i dag også, jeg får ikke hjelp. Kjære Gud. Jeg sleit litt i går, men hvis det er noen som har lagt merke til det, så ligger det litt sånn julepynt på gulvene. Og det kan hende dere kommer til å gå herifra med en stjerne eller to i panna. Og det er ikke fordi noen har slått det, det er fordi det er julepynt på gulvet. Kjære Gud, jeg må skjerpe meg, altså. Åh. Åpenbaringsboken. Halleluja. Halleluja. Takk, Jesus. Vi gjør som vi pleier på formiddagen. Det er at vi har en liten runde, og så har vi en pause. Og da vi sier, altså, vi har egentlig sagt 10 minutter, men altså etter et kvarter så skal du være tilbake igjen her, altså. Eller så tar vi menighetstukt på deg. Det der med kristne og pause, det er ikke god. Noen tar pause hele livet. Det er ikke bra. Legg frem dette spektaklet her. Kjære Jesus. Åpenbaringsboken. Jeg har vært der før, så mange ganger har jeg vært der. Men vi skal først et sted som vi kristne ikke liker å være. Åpenbaringen kapittel 3. Og fra vers 14. Menigheten i Laodikea, vi liker ikke å høre om den.
jeg synes ikke den noe sånn veldig åndelig, og ja. Men det står nå faktisk i boka, da. Og jeg tenkte, ja. Men det står der i åpenbaringsboken kapittel 3, fra vers 14. Og skriv til englen for menigheten i Laodikea. Dette sier han som er amen. Og så tenkte jeg, oi. Og så leste jeg forklaringen, så står det faktisk det i forklaringen min, så står det at Kristus kalles her for amen. Det er navnet hans. Og det betyr den sannferdige. Han er det trofaste og sannverdige vittne og opphavet til Guds skaperverk. Hans navn er amen. Og hvis det amen betyr la det skje. Så Jesu navn er amen. Dette sier han som er amen. Det trofaste og sannferdige vittne, opphavet til Guds skaperverk. Og så sier han her, dette vi ikke liker å høre da. Men det står i boka, alt Guds ord skal forkynnes. Ikke bare det som klør i øret. Sant? Jeg vet om dine gjerninger. At du hverken er kald eller varm. Det hadde vært godt om du var kald eller varm. Og faktisk så er det menighetens temperatur i dag. Beklager, men sånn er det faktisk. Vi kan ikke drive av dikke, dikke, dikke. Altså, det er sånn. Men fordi du er lunken, og hverken kald eller varm, vil jeg spy deg ut av min munn. Fordi du sier, jeg er rik. Jeg har overflod og har ingen nød. Og du vet ikke at du er ussel og ynkelig og fattig og blind og naken. Det er så mye flotte sammenhenger nå som har så sterke Jesusfester og sier, jeg er rik. Jeg har alt. Mangler ingenting. Jeg er syndfri. Jeg kan gjøre hva jeg vil. La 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 la. Og så ser de ikke. Det som faktisk er viktig. Jeg har overflod, har ingen nød. Så råder jeg deg til at du kjøper av meg gull, lutra i ild, for at du kan bli rik, og hvite klær for at du kan være kledd i dem, i din nakenhetsskam, og din nakenhetsskam ikke skal bli stilt til skue, og øyensalve til å salve dine øyne med, for at du kan se. Alle dem jeg elsker, dem refser og tukter jeg, derfor ta det alvorlig. Og omvend deg. Altså, nå tenker ikke jeg direkte på dere som sitter her. Altså, må ikke du tenke deg nå skal jeg sveive pisken og sånn. Men det har noe med den åndelige temperaturen i Norge å gjøre. Den åndelige temperaturen i Norge, den er ikke bra, dere. Og jeg håper det at det her kan trigge oss til bønn. At det kan trigge oss til å be. For, rett og slett, for Guds menighet i Norge. Fordi at folk har det så bra, de har så mye møter å gå på, de plukker og de velger og de har, ja, nei, jeg gidder ikke å høre på han, jeg hører på henne, og nei, og det er liksom, de er sånn, ja, nei, jeg trenger ikke omvende meg, jeg kan godt leve litt sånn, og det er for den forkynneren synes at det er greit. Og vi, i Norge så har vi en åndelig temperatur som ikke er sunn. Noen steder er det en enorm sult, et gudsnærvær, og de er så lei av koseklubber og foreninger. De vil ha gudsnærvær. Se, jeg står for døren og banker, vers 20. Om noen hører min røst og åpner døra, da vil jeg gå inn til ham og holde nattverden med ham, og han med meg. Den som seirer, han vil jeg gi og sitte med meg på min trone, liksom jeg også har seiret og satt meg med min far på hans trone. Den som har øre, han hører hva ånden sier til menigheten. Og så fortsetter han. For jeg liker mange av å lese noe av det som er først, ikke sant? Hva var foranledningen til det som jeg da skal snakke om? Hva var han snakket om først? Så kommer det. Deretter så jeg. Og se, når vi er kapittel 4 nå. En dør var åpnet i himmelen. Og den første røsten som jeg hadde hørt tale til meg som en basun, sa... Kom opp her. Og jeg vil vise deg det som skal skje etter dette. Jeg skal bare stoppe der litt, for jeg, altså resten er bare så nydelig. Men det er det at, hva er løsningen? Hva er løsningen? Når man kjenner at det brenner ikke så mye som det gjorde en gang.
Det ikke så mye. Det ikke sånn som da jeg var nyfrelst. Det ikke sånn som da jeg nettopp ble åndsdøpt. Det liksom ikke sånn lenger. Jeg kjenner at jeg sulten, men jeg blir ikke metta. Jeg vet ikke hvor jeg skal gå. Jeg kjenner at det noe i meg. Men likevel så jeg så lei av bare trøtte møter. Jeg så lei av dette samme gamle. Og jeg kjenner at man visner, man dør liksom litt ut. Man kjenner kanskje ufrivillig at man blir lunken. For ingen har lyst til å være det. Det ingen som ønsker å være lunken i ånden. Alle ønsker å være brennende, alle ønsker å leve tett på, alle ønsker å være i denne flyten, hvor du kjenner at det bare bruser, og du kjenner at det kribler oppover og nedover, og du vet ikke hvilke bein du skal stå på, og du kjenner gleden, og du kjenner seiersbruset. Alle vil jo være der. Det jo ingen som vil være lunkne. Men her setter altså den hellige ånd gjennom skriften. Han setter fingeren på akkurat det her. Hvis du lunken, så kom opp her. Så kom hit opp. I stedet for å ligge der og gni deg rundt i denne lunkenheten din. Åh, stakkars meg, jeg så smått og dårlig, og det så kjedelig denne menigheten og alt det. Slutt med det der. Kom opp her. Kom høyere. Kom opp. Kom opp og få ørneperspektivet. Kom opp og se hva Gud har. Hva Gud er. Hvor stor han er. Hvor mektig han er. Se, min konge kommer. Se, din konge kommer. Og han kommer med kraft. Og han kommer med herlighet. Og han kommer med sin rettferdighet. Han kommer, og han setter faktisk fingeren rett på det som du sliter med. Og det ikke alltid du liker det. Det hender du vrir deg litt. Men du vet, når sannheten kommer, og du erkjenner den, så settes du fri. Og når sannheten kommer, at vet du hva, på et eller annet vis så er det noe som skjedde, jeg ikke der jeg har lyst til å være. Og så kommer den hellige, og så bare peker den, sånn det, selv om du liker eller ikke. Men dette kan vi gjøre noe med, folkens. Her har vi løsning for det, så han jo løsningen, han jo ikke problemet. Han jo ikke den som kommer og ødelegger. Han jo den som kommer og fikser. Han jo den som kommer og løfter oss opp. Han den som alltid, uansett hvor langt ned du kommer, så han alltid sånn at han under, og så løfter han deg alltid opp. Hvis du har vært på et møte og kjenner deg skikkelig nedtrykt, så kan du være helt sikker på at det ikke så mye av Guds ånd som har vært der i den forkynnelsen. Altså. For Gud løfter oss, og løfter oss, og løfter oss opp til sitt ansikt. Og han ønsker å se deg inn i øyet. Si, kom opp hit. Kom opp til meg. Og når du da begynner å se ting fra Guds perspektiv, så har vi et helt annet bilde. For her nede det litt stusselig noen ganger. Men det jo det noen ganger da. Det jo ikke alltid sånn herlig, herlig, det det? Nei. Og da vet du, så det her. Hva det han ser når han blir kommet lenger opp? Når du kommer lenger opp, hva det du ser? Det helt andre ting, vet du, enn at, se hva som skjedde på nyheten der når du hørte om han 15-åringen som ble arrestert, og så hun der som kjørte ut i går, og det ranet som var borte i byen. Ja, det greit nok at du følger med på nyhetene, for det trigger deg til bønn. Men hvis det det du fyller deg med, ja, det ikke noe rart at du blir lunken. For det jamme, det drepen på det meste. Du må ha rett fokus. Og da så står det da, fra vers 2, resultatet at det faktisk med da, og sier, ok, greit, jeg vil gjerne rykkes litt høyere opp. Straks ble jeg rykket bort i ånden, og se, en trone var satt i himlen, og det satt en på tronen. Han som satt der var å se til som jaspisstein og sarterstein, og rundt tronen var det en regnbue som en smaragd å se til. Rundt omkring tronen var det 24 troner, og på tronen satt det 24 eldste kledd i hvite klær med kroner av gull på sine hoder. Og fra tronen går det ut lyn og røster og tordendrønn, og 7 ildfakler brenner foran tronen. Det de 7 Guds ånder. Og foran tronen det liksom et glasshav likt krystall, og midt for tronen og omkring den det 4 livsvesener fulle av øyne foran og bak. Det faktisk den hellige ånd.
kan gå til kapittel 5, også fra vers 6, sånn for, så vi trenger å lese. Du kommer gjerne lese alt hjemme. Vers 6 i kapittel 5. Og jeg så og se, midt mellom tronen og de fire livsvesene og de eldste sto det et lam, liksom det som hadde vært slaktet. Det hadde 7 horn og 7 øyne, det er de 7 Guds ånder som er sendt ut over hele jorden. Lammet kom bort til ham som satt på tronen, og tok boken av hans høyre hånd. Og da det tok boken, falt de 4 livsvesener og de 24 eldste ned for lammet. Hver av dem hadde en harpe og gullskåler fulle av røkelse. Det er de helliges bønner. Og de synger en ny sang og sier, verdig er du til å ta imot boken og åpne seilene på den. Fordi du ble slaktet, og med ditt blod kjøpte oss til Gud av hver stamme og hver tunge og folk og ett. Og gjorde dem til ett kongerike og til prester for vår Gud. Og de skal herske som konge på jorden. Og jeg så og jeg hørte røsten av mange engler omkring tronen, og de 4 livsvesener og de eldste. Tallet på dem var 10.000 ganger 10.000 og 1.000 ganger 1.000. De sa med høy røst, verdig er lammet som ble slaktet til å få makt og rikdom og visdom og styrke og ære og pris og velsignelse. Og hver skapning som er i himmelen og på jorden og under jorden og på havet og alt som er i dem, hørte jeg si, han som sitter på tronen og lammet tilhører velsignelsen og æren og lovprisningen og makten i all evighet. Og de 4 livsvesener sa, amen. Og de eldste falt ned og tilba. Dette er det som foregår imens vi sitter her. I dette øyeblikk så foregår det den type scenario i himmelen der vi er koblet på. Det er et høyere perspektiv som ikke handler om hvem er det som har måka i dag og har jeg riktig drivstoff på bilen. Det er helt andre ting som Gud er opptatt av. Han er på tronen. Han regjerer. Han har makt. Vi gir han makt. Han troner på lovsangen. Han troner på tilbedelsen. Og alle disse fantastiske livsvesene og alle disse nydelige tingene som folk vil bare tilber og styrer og ordner. De kaster kronene sine ned for ham. Alle titler, alt må falle i nærheten av han som sitter på tronen. Ja, men jeg er jo predikant. Alle må jo se meg og høre meg og passe på. Og jeg har visitkortet mitt i baklomma mi. Og jeg må jo, alle må jo se meg. Alle må forstå at jeg har et kall. Og hva så? Framfor tronen er jeg ikke noe mer verdt enn den tiggeren som sitter nede på gata her sånn. Framfor tronen så kan jeg ikke komme med mine visitkort og mine fine prekener og taler. Ja, hun er på YouTube. Juhu! Hva så? Innenfor den levende Gud. Innenfor Jesus. Er vi bare oss selv strippa for titler, for alt? Og sånn skal det være. Vi skal stå innenfor ham helt reine, som da vi ble født. Uten kapper, uten titler, uten masker. Og stå innenfor tronen. Kom opp her, sier han. Vær sammen med meg på den måten. Se hvem jeg er i ditt liv. Se hvilken makt jeg egentlig har. Se hvem du ber til. Hvem er det egentlig du snakker med? Du snakker med han som sitter på tronen. Hallo! Det er ikke noe rart at du får bønnesvar. Det er helt normalt å få bønnesvar. Når du vet hvem du snakker med, så vet du
hva det menneske, eller den autoriteten, eller hva det noen for noe, i stand til å gi. Hvis jeg går til en millionær, og spør jeg at du, kan jeg få en kopp kaffe, så vet jeg at han har råd til det. Jeg vet det mulig å få det. Hvis du går til Jesus, så vet du at han har absolutt alt du ønsker deg. Kom høyere opp. Jeg har preket om dette før ifra en eller annen vinkel, eller noe, men jeg bare kjente det, jeg ble så minnet på det igjen. Gå et skritt videre, gå høyere. Gå opp dit hvor du ser med Guds øyne. Jeg skrev en sang en gang når jeg var helt nyfrest. Jeg tror jeg skjønte mer da enn jeg gjør nå. Og den sangen, den har ikke dere hørt, den får dere sikkert ikke høre heller. Men jeg sang den mye, og den ble faktisk synget av det nyfrelste når jeg var, da var det flere som. Og den het Jesus, la meg få se med dine øyne. La meg få se med dine øyne. La meg få se verden, menigheten, meg selv, de jeg har rundt meg, med dine øyne, Jesus. Altså, det noe med dette her med å skue ifra hans perspektiv. Og da blir brillene dine helt annerledes. Og det noe med dette her med at Jesus, du står, altså det et veldig dårlig ord på det på engelsk, men det står altså på engelsk, så står det, he was moved with compassion. Altså den dype medfølelsen. For han så ikke at de manglet klær og sko og alt det greiene der, men at de var fattige i ånden. At de var som får uten hyrde. At det var det her, at det rørte Jesus så dypt at han gråt. Når han så og utover byen og så hvor fattige de var i ånd. Og jeg tenker at det var ikke noe liksom sånn, så forferdelig, dere er så fattige i ånden. Det var sånn, det var en dyp gråt i ham. Fordi de hadde alt, men de hadde ikke den åndelige rikdommen. Du har mennesker som sitter i fengsel i dag. Som føler seg mye friere enn den som ute og går på gata her i byen. Fordi at de frie på innsida. Kom høyere opp. Kom høyere opp. Og det sånn som jeg jager etter. Altså, jeg har blitt en sånn gærning som jager etter Gud. Og sier, ja, men det skal du ikke, det ikke bibelsk. Han bor jo i deg. Hvordan kan du jage til Gud når han bor i deg? Ja, det vel et teologisk spørsmål. Som jeg sikkert ikke har noe godt svar på. Men det å være innse hvor hjelpesløse vi er hvis ikke han gjør det han har lovet. Hjelper ikke om vi har fine sanger og møter og alt dette her, hvis ikke han får lov å gjøre det han vil med oss. Og det sånn, jeg har jo fått mulighet til det her med å se andre gjøre, men også selv få lov å be for syke. Og det her når du plutselig står i en situasjon hvor du kjenner du blir altså så vettaskremt, for du vet at det, med deg selv, du har ikke sjans. Og så tror de at du kan hjelpe dem. Du må be for meg. Ja, men ja. Det noe med å ha Jesu øyne og Jesu perspektiv og vite at han faktisk den som står bak og backer. Han faktisk den som sier amen. Jeg ditt amen. La det skje. Jeg den som bor i deg. Den som bruker deg. Jeg hadde en liten situasjon, jeg må være litt forsiktig, jeg har ikke fått sånn godkjennelse til å fortelle den her, så jeg må liksom fortelle litt sånn, jeg har ikke spurt det enda heller da. Men det var en, han var litt sånn skeptisk til, han hadde egentlig, han ble frelst og døpt for en del år siden, og så ble han utsatt for en del, som vi kaller uviselighet da, som gjorde at han ble parkert.
han hadde vel trua si der et eller annet sted, men han hadde fått noen dårlige erfaringer. Altså, vi må være ærlige med hverandre. Det ikke alltid at alt bare fryd og gammel. I hvert fall ikke når du nyfrest og gæren. Men i hvert fall da, så han hadde parkert ganske grundig, men så på et vis da, så ikke vet jeg hvorfor, men vi har nå greid å vinne tilliten hans da. Og så sier han det at han har da fått, han hadde en skade. For han hørte om alle disse her tegna og alt, det var folk som hadde blitt helbreda. Så han bestemte seg, for han sa flere ganger, ja, jeg hører dere sier det, at det helbredelser, men ja, jeg må jo tro dere, men ja. Og så, utrolig flott mann, og så var skeptisk og sa, så bra at du er ærlig, så bra at du er ærlig med din tvil, at du er ærlig fordi at vi må ha lov til å stille spørsmål. Var det virkelig, eller var det bare litt sånn hyping på et møte? Vi har lov å stille, ikke kritiske, men vi har lov til å stille spørsmål. Så i hvert fall da, så sier han at, ja, men du skal behøre her sånn. Du skal få lov å be for meg. Og jeg tenkte, åh, hjelp. Jeg kan gjøre enda mer skade. Jeg jo ikke riktig skrudd sammen. Og så sier han det at jo, nei, så var det sånn at han hadde en skade da, som han hadde hatt for mange år siden. Mange år siden, og denne her skaden hadde jo sittet der hele tiden, og nå skulle jeg få lov til å prøve, og nærmest bevise at Gud helbreda. Og da kjenner du bare, au! Og liksom jeg følte nesten som hele hans, om han ville komme tilbake til Gud og menighet, det sto og falt på om han ble helbreda, og da kjenner du bare, au, hva gjør jeg? Men da var jeg bånd ærlig, jeg sa at vet du, nå legger du lista høyt for meg, så jeg, for dette kan, dette her, det vet jeg ikke om jeg liksom klarer å ha en sånn forventning om, men jeg kan jo be selvfølgelig, det vil jeg jo, men jeg har ikke sjans hvis ikke Jesus, vi har ikke sjans, hvis ikke Jesus stadfester, vi har ikke sjans, uansett hva vi prøver på. Vi har ikke sjans til å be riktig en gang, hvis ikke Jesus gir oss det vi trenger. Vi er jo hjelpeslause som små babyer. Så tenkte jeg, ja, kjære Gud, hjelp nå med det samme der. Jeg vet du bor i meg, men at nå synes jeg kanskje du burde komme på banen, så jeg virkelig skjønner at du er på banen. For at liksom, du blir helt sånn teologisk, hvordan skal jeg be nå? Og så kan du si, altså, jeg er ikke verre enn det. Jeg er like klømte hver eneste gang jeg skal be for folk. Jeg er ikke flink på det. Jeg har ikke tenkt å bli det heller. Så jeg spurte om jeg fikk lov til å legge handa på henne, for jeg spør. Jeg synes det er veldig fint om man spør først. Det er ikke alle som synes det er greit. Ja. Og så spurte jeg, ja, bare liksom, gjør som du vil. Og etterpå så var det sånn, ja, jo, ja, det er ikke vondt, men jeg skal sende en melding om noen dager, og se om det holder. Og det som er nå er at han er bare litt øm etterpå da, sånn at jeg tror Gud faktisk skal fikse han. Jeg tror faktisk det, men han er skeptisk. Men la han få lov til det da. La han få lov til å gå der og gnage litt på det. Ja, spørs om det holder. Ja, ja, det kan jo hende det var litt sånn hyping av føleri og litt sånn da. Men at han har hatt den skaden der kjempelenge, og det var en nakkeskade, så det var sånn at hver gang han bøyde hodet, tok hodet den veien, så smalt det, og den andre veien så smalt det, og nå smeller det ikke mer. Så, men det har noe med at vi må komme høyere opp, altså vi kan ikke stole på våre følelser. Vi kan ikke stole på, ja, i dag er Gud med meg, i dag er han ikke med meg, alt det der. Jeg føler meg ikke frelst, alt det der. Det går ikke an å gjøre det. Vi må på en måte bare komme og bare være bånd nærlig og si, vet du, jeg har ikke peiling på hva jeg driver med, jeg, men vi får bare fyre løs, så får vi se. Og det som er så herlig, at når du er bånd ærlig og kommer uten en eneste titel i baklommet, så kommer jo Jesus, og det er han. Og gjennom det her så kan du si,
så hadde jo jeg, det ligger et vitnesbyrd, det ligger faktisk på YouTube, så det er liksom ikke, så det får jeg lov å fortelle da. Men det er jo ganske nylig, og noen av dere har sett det, og andre dere har kanskje ikke fått det med dere. Og det var jo så herlig, for da skulle vi ha, vi skulle be da, og så var det da, hun hadde ene foten var kortere enn den andre. Ja, hun trodde ikke på noe som helst, hun synes, eller sånn, egentlig litt sånn, var sånn, alt var magisk da. Og litt sånn, trodde litt mer på healing og sånn. Men, men i hvert fall da, så forteller jeg jo, på vitnesbyrdet så forteller jeg så herlig på den der lille snutten, så forteller jeg det sånn, at jeg lasta ned kraft. Jeg lasta ned kraft. Så det jo greit da, å ha en sånn der ruter et sted over, opp, sånn trådløs ruter, og så bare laster man ned kraft. Kjære Gud. Det herlig det der språket på de som ikke kan dette. Jeg synes jeg lærer så mye av det. Det er helt nydelig. Vi burde jo få en helt annen åndelig dialekt. Ja. Men i hvert fall da, så var det jo sånn at da, og da var det jo, vi var jo flere, og, kan man si, poeng, ja, du skjønner jo det at mirakler skjedde. Men det der med at da har jeg liksom, jeg har sett andre har gjort det, og jeg har vært skeptisk til det, for da var det sånn, den ene foten var kortere enn den andre, og da tenkte jeg, å kjære vene, har vi en sånn enn nå da? For det har jeg sett på TV. Og jeg har vært borte i det, og jeg har ikke likt det. Jeg må bare være bånd ærlig, altså. Er vi i Guds menighet, får vi være ærlige med hverandre, og jeg snakker rett fra leveren, og jeg får arrestere meg om du vil. Men i hvert fall, jeg har vært skeptisk, for det der greiene der sånn med at man, dette her, altså når den ene foten er, for det er sånn, ja, så fort folk har vondt i ryggen, så er det sånn, ja, sett det her, skal vi måle beina dine. Ikke sant? Det har den der teknikken. Jeg synes jeg har sett litt overdoser av det da. At det er liksom, det er teknikken som gjøres hver gang vi har vondt i ryggen, et eller annet sånt, så jeg har liksom, skeptisk, ja. Og tidligere så har jo da Bjørn og jeg øvd. Altså mannen min. Vi øver. Ja, vi må jo øve. Det er viktig, for han har jo 345 spørsmål, og jeg har sikkert 800 til. Så vi må jo teste ut. Så, og jeg har jo helbredet ryggen, men jeg har hatt litt sånn der, fordi at jeg hadde bekkenløsning en gang, så jeg har vært litt sånn innimellom. Så sier jeg at jeg kan jo ikke teste, kan jo ikke sjekke, liksom. Så vi har testet hjemme da, det var ingen vittner. Vi dro for gardinene. Jeg tenker ikke at noen ser oss. For dette liker jeg ikke egentlig. Men så sjekket han jo beina mine da, og så instruerte han da, for da hadde jeg jo sett på TV hvordan det her gjøres. Jeg har sett det, ikke sant? Sånn og sånn da. Ja. Og jeg opplevde jo selv at det skjedde noe med høyre beinet mitt. Jeg opplevde det jo selv, men allikevel så trodde jeg det ikke. Altså jeg har jo merket at det er en positiv selv, men allikevel så tenkte jeg, nei, jeg vil ikke be for folk på det greiene der sånn. Det er fint at det funker for andre, men ikke jeg. Man kan være litt sånn skeptisk. Og så hadde vi jo en sånn utrolig, kanskje jeg skal fortelle etterpå, hvis Jesus la meg få lov. Vi hadde jo en utrolig helbredelse et annet sted, og der var det også ei. Og da var det Bjørn, der instruerte jeg, mye lettere for andre til å gjøre det, synes jeg. Mye lettere, for hvis det ikke funker da, så... Nei, det var ikke pent da. Men i hvert fall, og da skjedde det jo da også. Og så kom vi da til denne situasjonen som jeg snakker om her, sånn. Og da er jo liksom jeg som leder han i forbønn da, så jeg er jo foran. Og så er det jo da en på hver side og sånn, ikke sant? Og hun kom jo forbønn for noe annet, og det vondt her og der og overalt, ikke sant? Og vi ba for det, og ikke noe funket. Tenkte, jaha, det funker ikke greit. Da er det vel liksom, jaha, da kan det hende at noen andre burde be. Og så sier hun selvfølgelig, sier hun at, ja. Ja, og så er det ene beinet kortere enn det andre da. Og jeg tenker, nei, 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 ikke si det. Jeg sa jo ikke det høyt da. Man må jo opptre profesjonelt. Man må jo late som man faktisk er predikanten. Skal liksom, for jeg instruerer jo andre. Og jeg får tro jeg vet hva jeg holder på med. Jeg har ikke peiling, ikke si det til noen. Jeg har ikke peiling. Ja, men jeg tar det som det kommer, jeg bare laster det ned. Men i hvert fall da, så hun, med noen svære sånne boots, det var jo sånne skikkelig sånne snøboots på seg, ikke Xerox, men ille nok. Og så, er det greit at vi liksom eksperimenterer litt med deg, prøver. Ja, bare å, ja.
Og så forklarte vi og instruerte da, liksom at du da, for da skal du sette deg på stolen, skal du sette deg godt inntil, sånn at du stødig, sånn at du ikke noe, liksom ikke, så du ikke sklir eller noe, sånn at du slapper av i beina og slapper av i kroppen. Og så skal, da, så skal du da ta beina, så skal de hvile i handa di. Du skal ikke holde noe, den skal bare hvile. Ikke sant? Det teknikken. Bare for deg som skal gjøre dette her. Bare fordi at du skjønner det, at det, liksom, hvis du var her i går, så var det at det, når du kan det, når du vet det, da har du ikke noe unnskyldning for ikke å gjøre det. Så nå forteller jeg hvordan du skal gjøre det, så nå må du gjøre det neste gang, skjønner du? Kan du få lov å laste ned litt også? Kan vi se? Jo, og så må du da holde disse beina likt, sånn at de bare hviler hendene på deg. Ikke noe anstrengelse, sånn at den som du blir bedt for slapper av. Og så tar du liksom hælene mot hverandre, og så sjekker du om de er like lange. Altså om beina er like lange, om det er noe forskjell. Og jeg tenkte, ja, ok, hvordan var det? Jo, så gjør vi sånn, ja. Og så jeg holdt disse svære bootsa da, i hendene, og tenkte, oi. Ja, så tenkte Solfri, ikke hold, ikke klem, ikke, jeg måtte liksom instruere meg selv litt sånn stille der. Og så tar jeg liksom disse her bare, disse hælene da på en måte mot hverandre for å sjekke, og jeg får jo hetta. For det var virkelig forskjell. Det var veldig forskjell. Det var veldig synlig forskjell. Og jeg tenkte, dette går aldri vær da. Hadde ikke tro, du sier du skal ha tro til å be for syke, vet jeg, har ikke tro det i hele tatt, ja. Jeg må laste ned det jo, ja. Hakker det? Kjære Gud. Og så, ja, og disse to andre også, vet du, stod på hver side, og jo da, de så det de også. Altså halvannen av to centimeter, bare jeg målte ikke akkurat med skyvelærer, altså. Jeg gjorde ikke det. Men for deg som vet hva skyvelærer er, jeg er gift med en millimetermann. Sveiser. I hvert fall halvannen av to centimeter, og det var synlig på de bootsa, så jeg tenkte, dette går aldri i hverdag. Det, nei, dette, altså du kan liksom. Ja. Men i hvert fall så jeg tenker, ja, jeg får jo be da, så tenker jeg, hvordan be jeg for det her da? Skal jeg be for hennes, skal jeg liksom høyre bein? Nei, det blir jo feil. For det var det som var kortere. For henne så var, altså du begynner å tenke, vet du. Begynner å tenke og surre, vet du, begynner å skru inn det der educated idiot box. Det går jo ikke. Og så tenkte jeg, ja, så tenkte jeg, ja, ok. Ja, jeg ber om at denne foten, jeg klemte på den, denne foten, tenkte jeg, som er helt sikkert på en riktig fot da, i hvert fall. Denne foten skal liksom vokse ut. Og så skjedde det ingenting. Og så tenkte jeg, ja, det var det jeg visste. Nå sier jeg, kan jo ikke gi meg med en gang heller da. Så jeg tenkte, jeg får liksom prøve litt til da. Og så vet du, så begynner noe å skje. Og jeg blir jo mer sjokka enn, jeg har jo ikke tro. Jeg blir jo mer sjokka enn, og jeg tenker, var det jeg som dro i skoen? Tenker jeg da. For at man blir litt sånn ivrig, man bare, man liksom lyst til å hjelpe til litt da. Og så, jeg gjorde jo ikke det, men jeg tenkte, at jeg tenker om jeg tenker om det var det jeg gjorde. Og så plutselig så sier jeg, der kommer foten, sier jeg, vet du, kan ikke se hva slags. Ja, og der kom hun. Og hun vitter om det her, hun sier hun kjente en sånn følelse nedover nedover, altså det liksom det strømmet nedover i beinet på. Og hun kjente det, og tårene kom. Et sånt gudsnær her som var helt enormt. Og plutselig så ser vi liksom, nei, de er like lange. Er det mulig? Og jeg enda så trodde ikke jeg helt. Så jeg sier at du får ta reise deg opp og gå litt. Og hun tråkker bortover frem og tilbake og frem og tilbake. Og jeg bare sånn, ja. Og hun stråler jo, ikke sant? Hun sier, jeg pleier jo gakke sånn. Ja. For hun gjorde jo egentlig det. Men hun gakket ikke lenger. Hun gikk jo normalt. Det var liksom ikke, for hun kalte det sånn pingvin. Ja. Og så ba vi for litt annet etterpå, og så skulle vi liksom be for beina hennes, så til slutt fikk jeg jo av seg disse her svære støvla. Og så var det sånn, kan vi sjekke en gang til? Og jeg tenkte, nei, vi sjekker ikke en gang til, vi holder på den som, for ekstra sjekking, det tror jeg, det er jeg ikke helt sikker på. Du vet, jeg er ikke trospredikant, altså jeg beklager. Altså hvis du har trodd det, så har du trodd feil. Og hun der er liksom uten sko da, med bare vanlige sokker, ikke raggsokker engang. Ikke noe som kunne skli noen vei. Og jeg
jeg tar liksom, ja, vi får teste det her da. Og du vet, det var perfekt. Det var helt, altså hælene var helt tett inntil hverandre, og liksom føttene sånn, og tærne også bare rett på linje. Og det som da skjedde etterpå, det var jo det at, siden de tingene kom på plass, så skjedde at andre ting kom på plass. Sånn at det plutselig så var blodsirkulasjonen annerledes, smertene i ryggen var borte, de smerter og hevelser som hun hadde hatt nede ved beina hadde forsvinnet. Altså hun hadde en liste så lang som jeg fikk lov å lese den lista over alt som hadde skjedd i kroppen hennes. Ja. Som følge av, altså i dagene etterpå. Og det er jo noe med dette her om å tenke, nei, det har ikke skjedd noen ting. Jeg er jo noe så sikker på det. For det jobber. Gud jobber. Vi har Ayane på samme sted, og hun var ingen som ba konkret for noen sykdom i det hele tatt. Men hun ble ført inn i Guds nærvære. Og da, hun hadde jo, jeg visste ikke at hun var syk, jeg hadde ikke peiling på egentlig at hun var syk i det hele tatt. Men hun var altså såpass syk at du kunne egentlig ikke ta på uten at det gjorde vondt. Altså beina og armene, du kunne ikke ta på. Kunne liksom ikke, mannen hennes kunne ikke gi en klem, eller noen som kunne liksom ikke stryke sånn. Altså noen gjorde det, hei, ikke sant, men hun sa ikke noe. Så ingen kunne lukte at hun hadde vondt noe sted. Jeg visste at hun sleit litt med å stå lenge, fordi at hun var liksom litt sånn hoven i beina, men ikke noe sånn, det er jo mange som. Men i hvert fall så ble jeg bedt for, egentlig for noe helt annet, så ble jeg bare bedt for liksom, i forhold til den, det hun står i. Og hun faller under Guds kraft. Og mens hun ligger der under Guds kraft, så er det ubehagelig å ligge der. Fordi at, altså, sikkert på grunn av helse og på grunn av ryggen, og du ligger på et hardt gulv, og det er ikke alltid så behagelig. Selv om Guds kraft er der, så er det sånn, au! Men hun bestemte seg likevel, sånn, jeg skal ha ditt, altså sånn og sånn, altså. Og sånn, og enda det gjorde vondt. Til slutt altså, så var det såpass smertefullt at hun måtte komme seg opp fra gulvet og sette seg på en stol. Da. Men hun var så sta, hun var sånn, nå er jeg her, jeg skal ha det. Og Guds nærvær var så enormt over det. Og når hun da, og så, den ba jo bare videre, og så plutselig så oppdager hun det at det, plutselig så er det, at for hun begynte å stryke på armen eller et eller annet sånt, og så var det en annen som sa, du må ikke gjøre det, for det gjør kjempevondt. Og så sier hun, det gjør ikke vondt. Jeg gjorde ikke vondt, nei, det gjorde ikke vondt lenger. Hva hadde skjedd? Guds nærvær. Bare føre dem inn for Guds trone, høyere opp. Utenfor sykdommen, utenfor menigheten, utenfor alt, alle omstendigheter. Føre dem høyere opp, kom høyere. Kom opp der hvor Guds trone er, hvor Gud regjerer. Koble på det, at lammet har seiret. Han har seiret over sykdom, over synd, over alle ting. Koble på det. Det er jo der vi har. Det er jo der, det er jo det vi laster ned fra. Ikke sant? Fra det. Ikke fra hva vi klarer å få til. Og i dagene og ukene som gikk videre, så fikk vi rapporter om at Gud fortsatte å jobbe. Hevelsen i beina gikk ned. De som hadde vært som tømmerstokker. Altså, plutselig så kunne jeg merke at buksa var løs. Hun kunne gå tur igjen. Fordi Gud er Gud. Gud er Gud. Og selv om vi kløner og klumser og ikke vet helt hva vi holder på med, så må vi stole på at Gud er Gud, og han vil gjerne bruke oss allikevel. Før vi har blitt flinke, og i det øyeblikket som vi har blitt flinke, så er vi faktisk rimelig ubrukelige. For da står vi på oss. Og ikke på ham. Og da tar vi ære. Det er bare en som skal ha ære. Hvorfor gjorde Jesus tegn under og mirakler? Det var for at Faderen skulle bli æret. Det var derfor. Kom høyre opp. Vet du at den døra er åpen? Det er åpnet en dør i himmelen. Og den er åpen, den er ikke stengt, selv om du føler det.
Men det er noe med det faktisk å sette seg i bevegelse og bestemme seg for at du vet hva, Jesus, jeg vil høyere. Jeg vil se så som du ser. Jeg vil skue inn i de himmelske ting, i den realiteten. Det er faktisk der vi skal tilbringe evigheten. Vi kan like gjerne se oss rundt allerede nå. Og det er det jeg på en måte kjenner at han har lagt i forhold til den helgen her. En invitasjon. Den som vil, han komme. Men en invitasjon til å gå høyere. En invitasjon til å gå helt inn for tronen. Ikke fordi du har fått det til, men fordi lammet har seiret. Lammet er verdig. Lammet er den som er verdig til å åpne boka. Lammet er den som har åpnet den døra en gang for alle. Og det, vi må se hva det står. Og så må vi leve etter det som står. Han inviterer deg høyere. Hvorfor? For at du skal ha en herlig rulle rundt opplevelse. Fordi han elsker Harstad. Han elsker alle områdene rundt her oppe. Han elsker Bergen og Trondheim og Molde. Han elsker til og med Drammen. Oslo. Han elsker Hønefoss, Kongsberg. Han elsker Kirkenes og Vadsø. Han elsker Norge. Og han har kalt oss til noe høyere enn å bare sitte her og tvinne tommeltotter og vente på et eller annet. Han sier, kom høyere. Sats høyere. Sats sterkere. Gjør det du kan, men ha blikket ditt festet på noe som er høyere enn deg. Og det lille du gjør, det kan påvirke hele Norge. Se på pitte lille Ballangen. Pitte, pitte lille Ballangen. Som ingen har regnet med. Det er Guds nærvær der som utruster folk. Ja, i hvert fall alle som jeg vet om som har dratt dit, er blitt utrustet. Jeg går iblant mennesker hjemme i menigheten hos meg og i forskjellige steder som har blitt oppgradert så enormt. For et pittelite sted. Ballangen, er det en? Er det et navn? Er det et sted? Hæ? Hva er det for noe? At en menighet sier ja. En menighet sier ja. Vi bryr oss ikke noe om hva folk mener og tenker. Om de kritiserer, om de synes vi er rare. Om de mener at vi bør legge ned alt det der. Vi bryr oss ikke noe om det i det hele tatt. Vi sier ja, Jesus. Kom og gjør akkurat hva du vil. Og jeg er overbevist om at Ballangen kommer til å fortsette å påvirke vekkelsen i Norge. Det er nøkkel. Fordi mennesker reiser dit og blir utrustet. At folk som har ligget der under Guds kraft i 6 timer, er det noe mål med det? Ja, kanskje vi er så trege at vi trenger en oppgradering som tar litt tid. Jeg husker PC-en min streika, det tok 3 døgn. Bare for å oppgraderes. Og du tror det er gjort på en liten sånn der fire. Det tar litt tid. Ikke det at man må ikke det. Man må ikke ligge i 6 timer. Altså, man bør i hvert fall å komme høyere opp. Søke hans ansikt. Søke hans nærvær. Søke han. For du og jeg, vi får ikke til det likevel. Kan ikke gjerne gi opp. Kan prøve å leke proffen, men får ikke til det. Vi kan bare kaste kronene våre vekk. Og si at her er jeg. Send meg. Og jeg sier det igjen, jeg gjentar det, at jeg er overbevist om at Ballangen er Guds tanke. Og nøkkel for en utrustning over Norge som er helt enorm. Folk reiser i timesvis for å komme. Og de lengter tilbake igjen. Er det fordi det er så flotte lokaler? Med fine malerier og utsmykninger og herlige bufféer og sånn. Nei, det er fordi at Gud slipper løs
Og de bryr seg ikke noe om kutyme. Nå skal vi, jeg har glemt å se på klokka, jeg beklager hvis du var veldig, hvis det lukter vafler over hele, så er det Id sin skyld. Hun vekte oss med en nydelig vaffellukt i dag. De er bakt med kjærlighet, holdt jeg på å si, de er i hvert fall stekt. Så vi skal ha en pause. Vi skal få en pause, skal vi bare fortsette videre etterpå. Det blir ikke noe forvent sånn i mellombiten her, for da kommer vi jo aldri opp av gulvet. Men det blir etterpå. Hvis du er sulten på forbønn, så har vi alltid åpent for det.